cirka 9 måneder siden, i august i fjor, at The Body Shop og Press, Redd Barn og Ungdom, sto akkurat her som vi står i dag, hvor vi lanserte kampanjen Stopp menneskehandel av barn og unge. Og med denne kampanjen så ber vi myndighetene om å gjøre mer for å identifisere og hjelpe barn som ofre for menneskehandel. Press og The Body Shop gikk i lag sammen om dette fordi at vi ikke kan akseptere at handel med barn og unge verdens tredje største industri. Her skal vi stoppe! Menneskehandel! Congratulations on 114,000 signatures. This is the biggest campaign in The Body Shop's history. 6.2 million signatures have been collected around the world. Congratulations, and I wish you the best of luck. Ta et barn og la det vandre fra et rike til det andre. Menneskehandel skjules godt. Vi tar ansvar, nå det nok. Hvert år så over 1,2 millioner barn og unge ofre for menneskehandel på verdensbasis. Og det ville The Body Shop gjøre noe med. Og med den kampanjen her så vi også stemmebærere for 114,064 mennesker, som ønsker også at myndighetene skal gjøre mer for å identifisere og hjelpe barn som ofre for menneskehandel. Thank you very much for receiving this today. We're very excited and we look forward to seeing what the government does now. People killing, people dying. Tusen hjertelig takk skal dere ha, og jeg må jo virkelig berømme dere, og 114,000 og vel så det. Ser du internasjonalt, så dette et megastort problem, og er redd det vokser. Og det en industri som hinsides kynisk moro. Så dette vi opptatt av, vi også. Vi har skrevet nettopp en handlingsplan mot menneskehandel. Vi skal gjøre vårt ytterste til å oppfylle alt som står der, og det viktig for oss alle for å komme videre. Så takk for engasjementet, takk for alle underskriftene. Lykke til! Ha det!